Hei hei, og velkommen til min kanal og en ny Sims-episode med Peter og Rebecca. Forrige episoden så fridd Peter til Rebecca på en restaurant, de var på en date. Og det var jo veldig hyggelig. Så en av som ikke var fullt så hyggelig var at Peter han tisset seg ut på restauranten på slutten av daten der. Det var litt, ja, uheldig. Men han er i hvert fall nå en nydusja og har satt i gang med litt middagslaging. Oi, her kommer kattene ut og tramper på maten og greier. Kan vi få ho Rebecca til å... nei, han står og spiser. Se der da. Dere her kan vi ikke ha noe til. Vi får han til å avbryte matlagingen for å irettesette her. Irettesette begge to egentlig. Jeg synes ikke det er... Jeg skal prøve å få dem til slutt å gå opp på kjøkkenbenken. Og Samuel kan vi absolutt... Nei, vi kan ikke irettesette for at han spiste maten. Og så, vi kan i hvert fall irettesette den for å hoppe opp på kjøkkenbenken. Og så får vi han til å fortsette med taco-gryta. Det ser ikke ut som taco-gryta er det han lager der, men det blir sikkert godt. Og Rebecca fikk jeg rett og slett å begynne med et maleri. Hun er ferdig. Et flørtete maleri. 470 kvalitet strålende. Det var veldig bra. Vi tar og... Ramin og selg til kunstgalleri. Trekker vi litt penger. Nå begynner vi å få ganske mye penger her, ser dere det? 5000 simoleoner, det er bra. Selvsikkert maleri. Vi får lov til å male litt, så... Jeg vet ikke om jeg har noe sånn spesielt mål her nå, for hva vi skal bruke pengene på. Det eneste jeg vet er at... Giftemål, det tror jeg vi tar litt... Ja, litt senere. Heller få et barn først, hva dere tror om det. Og trenger jo penger til å utvide litt her, få ordnet et soverom til og sånn. Og så har jeg en plan, for når jeg la ut den byggevideoen av det huset her, så hadde jeg jo egentlig en idé om å ha en liten sånn terrasse her. Og et uteområde her, sånn, en hage med grill og sånne ting. Så det tenker jeg det skal være en liten sånn plan. Og da kan vi ha et soverom, utvide huset, noen hakk sånn, og så... Ja, det kjente han. Han hadde jo feriedag, både han og Rebecca hadde feriedag. Så utvide jeg, så jeg får et soverom til på bygget. Men vi trenger litt mer penger når vi skal gjøre det. Så, vet du, gikk han og la seg? Han laget mat, og så... Nei, du kan godt spise. Ta en porsjon. Så kan han gå og legge seg og sove etter det. Sov. Så derfor skal vi ikke ha noe barn riktig enda, men veldig snart. Åja, jeg trodde hun var ferdig. Så når hun er ferdig med det, så kan hun egentlig... Ja, hun trenger egentlig ikke å spise enda. Hun kan godt ta seg en dusj da, før hun går og legger seg. Du kan jo kose litt med kattepussene, i hvert fall gi litt oppmerksomhet til dem. Børst, Rosie. Og Samuel har vi der. Vi tar og blir kjent med han da. Se om hun blir ferdig. Der var hun ferdig. 513, strålende. Og Ramin og selv. Så da er det gjort. Da skifter hun klær også. Jeg tenker jo faktisk å ha et, når det kommer så langt, få barn og sånt, ordne et eget vaskerom med vaskemaskinen og sånt. Jeg har lyst til å ha det med i spillet. Synes det er litt gøy å skape litt sånn realistisk hverdag. Og ja, Rose skal få litt oppmerksomhet etterpå. Åh, det er slokk nå. Da var hun ferdig i dusjen. Da vil vi børste opp litt. Hun trenger å børstes ofte. Så ikke hun slipper fra seg sånne hårdotter. Så får vi Rebecca til å gå i og legge seg. Eller,
gi litt mer oppmerksomhet til Rosie her. En klem, for eksempel. Der, ja. Litt god, vet du. Det flotte greier. Se her, se og beundre tre malerier på museum. Fullfør... Oi, jeg kommer til å sette på... Sett på lydløs på telefon. Sånn, da de begge to i seng, og når du skal gå på jobb igjen nå, 2 dager, faktisk. Peter, han skal på jobb om 13 timer. Han trenger å komme opp i mixologi, så det skal vi sørge for, sånn at han kan bli... Oi, maten. Så han kan bli forfremmet. Vi trenger det også. Nå har i hvert fall Peter begynt å bli rimelig opplagt. Og jeg tenker det bare greit at han får sette i gang med det, med å lese mixologibok. Å nei, den var ikke her. Har han på, den på seg, kanskje? Ja. Les mixologi. Så tar vi vekk han, sånn at han setter i gang med det. Han var faktisk ikke helt fullt oppladet her. Jeg trodde jeg satt på lydløs på telefonen. Sånn. Det står han og tisser. Det er som, det er Rosie som driver med hjemmesen. Hvor er Samuel, forresten? Ok. Det står at han skal være her. Men han ikke her. Hvor er Samuel? Huh. Rosie der. Men Samuel, da. Nå må han sånn ta og rope han, da. Så vi får han hit. Sånn, får vi han opp i nivå her. Så ser vi Rebecca kan sove litt til. Og når Rebecca er ferdig å sove nå, så kan hun ta seg litt mat. Du kom ikke til nivået i mixologi. Så vi må få han til å lese litt lenger. Synes han er litt sånn... Han leser ikke lenge om gangen, synes jeg. Synes han kan lese til han er ferdig. Til jeg ber han om å stoppe. Og så var det Samuel, da. Vi må ta ro på han etterpå. Der kom han opp i mixologi. Kan han ta også ro på Samuel? Der! Nei, det var han, vet du. Ja, nei, men det greit. Da jeg han på plass. Så, ja. La oss... Eller la Peter ta litt mat, kanskje. Rebecca. Nå har hun 2 dager fri, så hun kan jo virkelig gjøre en skikkelig innsats med malerier. Det tenker jeg kan være greit. Få henne til å gå på 2 først. Så gå med søpla. For det tror jeg synes jeg har gjort. Hvordan er det med kattedoet? Det ser jo ganske rent ut, så... Det var voldsomt. Det er Rose som er kastrert, er det ikke det? Jo. Oppfordrer du til å pare seg med? Hun kan faktisk pare seg med Samuel. Ok, vi kan jo prøve. Bare se. For hun, det sto at hun, Rose var kastrert når vi tok og adopterte henne. Men det er mulig at jeg ikke... Hun roper etter kjærlighet. Spørs om hun er litt som i løpetid, eller noe sånt, kanskje. Ja, hva som skjer da, hvis jeg ber dem å gjøre det. Så tar vi jo for hun, Rebecca, til å male et stort klassisk maleri. Men se med dere paringsdelen, da. Har du hørt? Hvorfor gjør hun det? Hva hun trenger. Og så, nå er det noe som skjer i byen. Det er loppmarked. Jeg kunne jo fått en tur på det, men nei, nå er det viktig at Rebecca maler mest mulig. Det synes jeg. Han Peter, han har liksom ikke så mye å gjøre han. Kan jeg få han til å skrive en bok igjen? En novelle. Han blir jo bare flinkere og flinkere på å skrive, så, og mer penger får man da. Vi tar et nytt navn. En novelle.
blomstrende kjærlighet. Sånn. Vi laget et nytt navn på den, vi. Ellers så ble det det samme navnet som det på forrige. Her er maleriet som Rebecca maler nå. Det tror jeg blir veldig fint. Hva foregår med kattene nå? Ja, nå kommer Peter opp i skriveferdigheten, vet du. Jeg så hvor Rosie er helt på, altså. Prøv igjen, da. Oppfordrer deg til å pare seg med Samuel. Da har Rebecca nettopp fullført et mesterverk. Spennende å se prisen. 2000 spilloner. Altså, det her er bare helt rått. Får jeg se sånn. Ram inn. Og selv. Altså, jeg skulle jo beholdt noe, men jeg kan det. Det får jeg gjøre senere. Ja, selv det. Yes! Ja! Å, vi tar og måler etter, ja. Nå tar vi og maler et impresjonistisk maleri. Det tror jeg ikke jeg har malet før, så det kan jo bli spennende. Nå spurte jeg, jeg tror jeg bare oppfordret Rosie til å pare seg med Samuel, men jeg tror ikke hun gjorde det. Nå driver hun og søver opp ideer. Åh. Koselig. Han Peter da? Han er snart ferdig med å skrive en bok. Veldig produktiv dag. Og så begynner han på jobb om en time. Så kanskje så rekker han å skrive ferdig den boka før han begynner på jobb. Kanskje, kanskje. Yes, han har skrevet ferdig den boka. Da kan han løpe på do før han begynner på jobb og gi ut boka. Blomstrende kjærlighet. Det har vært en strålende kvalitet på, så det lover jo bra. Det kan jo bli en god inntekt, det. Nå har de snart 8000 simoleoner. Jeg tror de nå er 10000, da skal jeg ta bygget huset litt. For en fremgang. Oi, vasken røyk. Nei. Ja, ja. Han fikk ikke gitt ut boka, men det får bare gå. Åh, Rosie. Åh, det var nesten litt plagsomt. Det var veldig... Masse opp nå. Jeg skjønner ikke hva du trenger, lille venn. Ta og klapp og sånt, da. Prøv å oppfordre deg til å pare seg med. Det går sikkert ikke, siden hun er sterilisert. Det burde jo ikke vært et valg om å oppfordre henne til det heller, da, hvis hun ikke kan det. Det har vært et veldig enkelt maleri. 274, det var ikke så mye, men... Det går bra. Kan ikke... Å, der ja. Dårlig tilbredt rett. Nuket, altså varmen i mikrobølgeovnen. Perfekt. Yes. Får den hele tiden. Nå må vi konsentrere oss her, hva vi skal ta og male. Selvsikkert maleri. Ja. Kan du få til et mesterverk til? Kan ikke det, tror jeg? Oi, vi må fikse den masken. Eller erstatt. 72 simoleoner bare. Det kan vi gjøre. Stoppe den i hvert fall. Må vi ta oss av litt sånn behov og sånt. Altså når Rebecca er ferdig mal, så kan vi ta oss og få til oss gjøre litt andre ting. Hun kan for eksempel ta seg litt mat etterpå. Da var vi ferdig med det. Strålende. 500 simoleoner, det er veldig bra også. Helt ypperlig. Selv til kunstgalleri. Det gjør hun vel mens hun går med maten. Mens hun spiser mat. Og så kan vi få henne til å se litt på TV. Zapp. Nei, Zapp jeg kan ta på å se på TV. Så nå er hun ferdig med å se litt på TV nå og spise mat. Så kan hun gå opp og do. Moppe opp det griset på badet. Jaga ut katter for at hun skal gå på do. Tror du ikke den brydde seg om det, at kjæledyrene... Men. Vi tar og maler et stort klassisk maleri. Nei, pop art. Stort pop art. Satser vi på et
mesterverk før vi tar kveld, eller at før Rebecca tar kveld. Det synes jeg er like spennende hver gang de maler, fordi at noen ganger så dukker det opp maleri eller, som jeg ikke har sett før i spillet. De har veldig stort bredt spekter på det. Synes jeg er kjempekult. Nei, for fremme til mixolog. Bra, Peter! Han fikk bonus og umber kjøkkenvask. Kan vi se, vi må ta oss og få han til å gjøre litt. Han må sove. Så han kan bare gå og sove. Så går vi inn på og ser på den vasken som han fikk. Om vi kan få litt for det. 185, den vi har nå da. 100. Ja, det var ikke noe... Det er ikke så stor... Nei, så er det å selge den. Karisma, diplomati, nybegynner. Vi tar de kjøkkenbenkene, det tar vi oss selv. Fikk vi litt penger for det. Nå har vi 10.000 simoleoner. Så ja, absolutt. Neste video, da blir det å utvide huset og begynne å planlegge barn. Og så da mener jeg planlegge, det er ikke sikkert at jeg setter i gang med det sånn med en gang, men hun går jo gravid en liten stund da, så nei, se på det bildet her. Det er karikaturtegning. Og kom til nivå 9 i maleferdigheter. Så her går oppover, vet du. Veldig fort oppover, faktisk. Hun skal få lov til å legge seg sove når hun er ferdig med det maleriet. Der? Eller? Er hun ferdig? 404. Ok, det ble ikke et nytt mesterverk, men det går bra. Så får vi henne til å sove. Og med det så vil jeg egentlig bare si tusen hjertelig takk for at du så på. Om du liker den serien her og vil at jeg skal fortsette, så trykk gjerne en tommel opp. Og abonnerer du ikke på kanalen, så gjerne gjør det og under denne videoen her. Og sett på en lille bjella også hvis du ønsker å få varsel hver gang jeg har lagt ut en ny video. Så tusen takk. Så ses vi i neste episode. Ha det!